Du er klar? Ja. Ha en fin dag, kompis. Ja. Ok. Da skrur på musikk og teller det. Enjoy. 3, 2, 1, see you. Å, fy faen! Faen, det var feil. Å, det er en syk linje, eller? Ja. Å, det er den krakken der. Nei, jeg hang ikke på den krakken der, da. Jeg skal ta over. Å, fy faen. Jeg har bare kjent meg med E, og bare yes, her har vi den. Fy faen. Jeg fikk det veldig bra bortover siden her, så skyggen min. Ja, jeg så den på starten.